Og der vi, mine venner. Velkommen tilbake til en ny episode med Rent Laken. Dette her en stor dag. Det en enorm dag, faktisk. Fordi det så mange av dere som har spurt, kan du være så snill ha på en fotballproff? En som faktisk spiller, så slipper jeg å stille det spørsmålet. Ja, kunne du blitt proff? Kunne du lykkes i Eliteserien? Vi har en som har lykkes i Eliteserien og også kommet seg til utlandet. Dette her en episode med ingen ringere enn Torgeir Børven. En spiller som jeg har nært til mitt hjerte, prestert som bare det, ikledd seg svart og hvitt, ikke av typen RBK, men av typen Odd. Odds BK og Odd Grenland har han faktisk spilt for. Så han har vært i to epoker i Skiensklubben. Jeg gleder meg veldig til å ta en prat med han. Det blir åpenbart ikke noe alkoholservering, men han er veldig glad i kaffe, så vi gønner på med det sorte gull. Koffeinfri sådan, for det er klart at som toppidrettsprofil så må du få inn søvn, og da kan vi ikke være i hu og hundre etter ferdig CL-runde, som da blir rundt 11-draget. Jeg gleder meg til å få han på besøk. Jeg håper dere gleder dere, og det har jeg sett i form av alle spørsmål som har blitt sendt inn. Dette blir en heidundrende episode, der vi blir bedre kjent med Torgeir og hans karriere. Og kanskje dere der ute, som har lyst til å bli fotballproffer, ender opp med å lære en ting eller to. Da setter vi i gang. Det United som han holder nært og kjært, og de skal ta en tur til parken i København. Så da blir det en CL-aften som vi forhåpentligvis sent kommer til å glemme. Tja! Tingen nå er jo at du er United-supporter. Ja. Jeg er Arsenal, og i dag er det en viktig kamp. Ja. Så jeg kjører dobbelt monitor, jeg. Bare sånn ryddig. Ja, ikke sant? Der. Skal ikke gå glipp av noe, liksom. Nei, altså, føler jeg liksom det er litt med. Oi, innspurt nå, det er vel. Det her er en tredje siste kamp i gruppespillet, er ikke det? For nå har de snudd om. Ja, dette er nummer 4, ja. Ja, stemmer. Så de må vinne, da. Ja, den her er griseviktig for United. Ja, ja. Altså, det er jo ikke. Men hvis de ikke slår Kjøben, så er det jo. Altså, hvis det kan, så ser jeg liksom sånn Obos-ligaen direkte og. Ja, det gjør det, jo. Ja, norsk ball er liksom mye. Jeg synes det er mye kjekkere å følge. Åh, men jeg er så enig, men jeg klarer ikke, holdt jeg på å si. Nei, og det er veldig mange som er sånn, faen, liksom burde. Ja. Hvor mer gira på norsk ball, da. Og det er jo mange som har lyst til å slå slag for det, og liksom føler at mange nordmenn er anglofil og hele pakka. Men nei, jeg vet ikke. Jeg kjenner jo veldig på det i forhold til Odd, da. For jeg var jo veldig med på Odd under bronsesesongen. Det var vel 2016-2015. Ja, 14-15-16 var det på. Eller 14-16 spesielt. Ja, og da var jeg veldig med, fordi da bodde jeg hjemme. Jeg føler liksom sånn, ja, det hadde vært hyggelig å dra på Vålerenga-kamp også, men jeg holder jo ikke med Vålerenga, hvis du skjønner bedre. Nei, du får jo stemningen og sånt da. Ja, det er sant. Men jeg skjønner jo at Vålerenga-Sandefjord. Den er jo ikke. Også, og så går det Arsenal-Pelles eller Arsenal-et eller annet. Ja, ja. Så er det sånn, da gidder jo ikke det. Men samtidig, for det er jo mye snakk om den der drikkebevilgningen på stadioner. Jeg tror det hadde vært griselettis å ta sånn semi-forspill med gutta på liksom. For er det mulig å ha drikkebevilgning på supporter stadiosidene? Ja, sånn som Brann har i hvert fall pub under store stå. Ja, de har det, ja, ok. Og så Vålerenga har jo Øst. Ja, og der. Ja, så hele supportersiden på Intility er skjenkebevilgning? Nei, det er liksom utenfor under, okay. Så det er liksom en restaurant som man liksom bygd inn i stadionet. Ok, ja, for det er det jeg stusser litt på i forhold til interessen, hva det bunner helt ut i. Jeg mener jo at Eliteserien er et kjempegodt produkt, og jeg synes det er kjempebra at jeg er tilbake inn til TV2. Gullalderen til Eliteserien var jo TV2. Ja, ja, absolutt. Åh, jeg elsket det. Eller, jeg foretrekker jo tippeligaen over Eliteserien. Tippeligaen for meg, det var, det var good days. Det er jo på grunn av at det er da det startet. Ja. For meg så startet det jo med radio. Ja, stemmer det. Altså, jeg husker vi var jo bilferie eller var ute på biltur eller noe, og så var det liksom radioen på. Ja. Så kom den der, mål! Men du som United-supporter, det begynte helt i tenåra? Nei, jeg fikk Solskjær-drakt da jeg var 5. Stemmer. De hadde lagt deg i sengen under dyne, så når jeg skulle legge meg på kvelden, så var det liksom drakt og shorts. Ja, så du sov med Solskjær-drakt da, ja? Ja, da måtte jeg jo prøve det med. Ja. Så etter det så ble det jo
United. Da var det midten av 90-tallet ish. Ja, kan ha vært 96 da, noe sånt. Så du ble liksom United supporter rett før Treble og hele liksom den der glory-perioden? Ja, det var god timing. Ja, sagt. Det var det. Men jeg visste jo ikke hva jeg gjorde. Nei. Sånn så søsteren min var jo Leeds, ja. Og så var broren min Liverpool. Vi hadde en barnevakt som veldig Leeds-supporter, mm-hmm. jobbet på sjøen da. Sånn liksom hadde... Ja, offshore... Nei, liksom båt til England og sånt. Ah, okay. Sånn kjøpte med drakte. Vi var hos han og så sånn Leeds-sesongen 1996 på VHS. Ja. Så, repeat. Så det var liksom, jeg tror det var han som liksom fikk... Fotballinteressen i gang. Liksom. Ja. Ja, og liksom United og ja. De tingene da. Så har det vært litt mørkt i det siste, men kanskje den kampen her kan være med å få litt svung over sakene, Torgeir, hæ? Ja, da sa vi jo om Fulham-kampen også. De, ja, det ble jo seier, men det er jo sånn. Men det var ikke overbevisende greier, det var det ikke. Nei, du tenker ikke etter den kampen at noe snur deg. Nei, det er akkurat det. Og så er det sånn, ja, de flakser seg til en seier der, og så har de alt å tape i kveld. Mm. Og neste kamp i Premier League, det er som det er Luton eller det er noe sånt. Ja, det er ikke noe toppoppgjør i hvert fall, det er det ikke. Nei, det er kamper de liksom skal vinne med 2-3 mål. Liksom komfortabelt da. Ja. Sånn, når du tenker United. Men sånn er det ikke lenger. Men det er liksom sånn, jeg synes jo det er veldig hyggelig å se at det er et topp 4 som er topp 4 liksom. Sånn, City begynte jo som smått når jeg var sånn, ja, skal vi si 8-9 år da. Og de har aldri vært sånn topp 4 for meg. Men de bare kom inn, tok plassen. For meg er det jo egentlig... Arsenal, United, Liverpool, Chelsea. Og så var alltid Tottenham og Everton sånn litt bak og, ja. og vinglet litt. På et godt år så var de liksom med. Ja, det er akkurat det. Så ja, det er mulig at jeg har blitt litt sånn for nostalgisk og for gubbete. At jeg bare sånn, jeg unner ikke de nye klubbene suksess på den måten. Nei, men... Så jeg vil ha det tilbake igjen i toppsjiktet. Ja, jeg tror altså det er jo bedre for produkter og Premier League, at de gode klubbene er gode. Og absolutt. Da gjelder jo Elitserien også. Ja, det er godt poeng. Hvis Rosenborg og Vålerenga hadde vært i toppen, så er jo det positivt liksom for produkter de skal selge da. Det er jo det. Altså, og for interessen generelt, i og med at det er store klubber med store fanbaser. Charmerende liksom med Leicester og sånt som gjør det bra, men det kan være en sesong, og så kan de store gutta komme tilbake igjen og leke. Det er jo veldig moro. Ja. Liksom sånn, ja, det er mulig. Mm. Men så... Ja, bort så kan vi rydde de vekk igjen liksom. Ja, man har vel kanskje noen sånne historier i Elitserien også. Men Elitserien igjen, det er liksom alt kan skje, føler jeg. Sesongen starter, blanke ark, alt kan skje. Ja, altså det er alltid ett lag som er langt over forventning, ja. Og så er det ett eller to lag som er under forventning. Ja, godt poeng. Men hva tenker du her i dag? Hvis du skal kaste ut en score prediction. Nå har vi Harry Maguire, og er det John Evans bak i forsvarsrekka? Yes. Fin syn. Det var han på benken. Det er jo litt... Det er jo helt sjukt. Jeg så Ten Hag uttalt seg. Det var tactical reasons. Ja, er det da denne kampen her? Ja, tydeligvis. Oi! Nei. Og den går ikke til VAR engang. Er ikke den clean cancer? Kanskje ballen ikke har begynt å spille. Nei, det er et godt poeng. Men ja, hadde vært typisk Maguire, bli skutt i armen. Det hadde så det. Så selvfølgelig er det han som blir skutt i armen. Han kan ingenting for det, fordi, men da skjer med han. Du som fotballspiller, den er ganske interessant. Jeg kjenner jo på sånn, det har vært veldig gøy å kødde med Maguire opp igjennom, og se på alt kødde og hele pakka, men du som fotballspiller, hvordan legger du det? Er det liksom sympatisering overfor en spiller som kan bedre, men som bare virker helt ribba for selvtillit? Ja, og han er jo bedre enn det folk gir uttrykk for. Det er det jeg har alltid sagt, at supportere, de ser det de vil se. Ja, stemmer. Så nå er det liksom blitt en greie å se alle feil Maguire gjør. Mm. Og så ser de ikke de gode kampene eller de gode tingene. Det er kun fokus på det som er dårlig. Stemmer. Det er det blir laget video om, det er det folk skriver om. Ja, for hvordan er det som fotballspiller? Liksom, nå har du vært i game i mange år. Du debuterte i 2008, ja, 9. Ja. Og da begynner vi å nærme oss snart til 2-10 år. Ja. Liksom, hvordan er det du har håndtert det? Du har egentlig vært med fra liksom, avisskriveri, radio, og liksom sånn, litt sånn vanskelig for Ola Nordmann ute i gata å uttale seg til nå kan alle sammen melde. Ja, det er en stor forskjell
på det. Ja. Så jeg er veldig glad for at jeg liksom jeg kom inn på det tidspunktet, egentlig. Sånn gradvis blir mer og mer eksponert for det, liksom. Da jeg var ung, så var det jo liksom børsen i Thea. Fortsatt ung. Ser hva for lang ut. Jeg vurderte å ta dette her for å se hvordan det var yngre ut, men... Nei, jeg liker det. Da blir jeg støgg i tillegg. Jeg synes det er svinefrekk, jeg. Men da var det jo liksom børsen i Thea, da. Ja. Det var den lokalavisen, og som... Det var vanskelig å la ved å kikke. Ja, stemmer. Man blir nysgjerrig. Ja, og så... Og så var det jo Facebook. Ja. Så var det liksom, nei, jeg skulle være venn med alle, og... Tidlig på! Og så er det Høylund også. Deilig. Få han i gang nå. Ja, for det er jo mye potensial i den gutten her. Det er jo ingen tvil om. Han har alt. Han er... Hvor høy er han? 1,90-ish? Ja, han må i hvert fall være 1,90, ja. Tenker jeg. Ja, den der er fin. Ok, men nå er vi i flytsonen her. Fordi jeg har ikke kommet med noen score predictions. Jeg er veldig usikker i forhold til den kampen her. Ja, jeg tenkte 3-1 i den. Ja, du tenkte det, ja. Ja. Fordi jeg tenker, det eneste jeg ser for meg, jeg visualiserte, jeg våknet i dag, og så tenkte jeg, hva er det som skjer i den kampen her? Bruno Fernandes ute for 16. Det kommer til å skje i dag. Så det har slengt inn en liten hundrings på det kommer til å skje. Ja, jeg satt hjemme og tenkte på det, sånn at jeg skal... Bare sette noe i bett, ja, sånn i tilfelle. Dra på med en. Ja, det var Høylund 2. Var kanskje da jeg... Liksom 2 eller mer. Ja, det kan fort skje. Broren er vel på motsatt spidsplanen. Det er veldig enkelt å si noe da. Man har skårt 1-3. Det er... Jeg føler at alle bettsene mine som jeg ikke better på, men sier høyt, ja, de går inn. Ja. Men det er liksom ikke en kul ting å bette på da. Nei. Eller... Fernandes utenfor 16. Moro. Ja, da kan man juble litt dersom, ja, det skjer. Og så hver gang han er ute for 16, lader opp kanonen, så er det litt sånn, Ja, eller frispark, ja, eller sånn, McQuaid og score på heading. Ja. Så dere har ikke banden på å bette på utenlandske kamper? Dere kan bare ikke bette inndans, liksom? Ja, det er veldig lite serien. Så du kan teknisk sett bette på Obos? Kan du det? Ja, jeg ser ikke noen grunn til at jeg ikke skal... Nei, nå er det så mye bedre greier. Jeg får ikke påvirke noe der. Nei, det jeg tenker jo hvis jeg vil tippe på Sandefjord Rosenborg. Ja. Så nå har jeg ikke gjort det, jeg vet ikke om det er lov, men... Nei, det er et godt poeng. Nå har man jo Sandro Tonali, et par andre italienere som har gått på en smell. Ivan Toni. Men det var ganske mange. Ja, det er det, og faktisk. Og da synes jeg er helt sykt. Ja, fordi de har nok penger fra før, eller fordi... Ja, men også liksom bett på badminton i Asia. Altså, ja, ja, ja. Altså det er så mye å bette på da. Men så må du liksom bette på deg. Den ene kampen du er med i. Ja, det er faktisk helt sykt. Ja, jeg fatter ikke. Da kan du heller spille fantasy og cappe deg selv. Ja, og ta den risken da. Ja. Det er så... Og liksom, hva har de å vinne da? Nei, ja, de kan vinne en mil. Fordi jeg vet ikke om noen har bett seg til Tonali har kommet ut. Men hvis det er sånn, han kan jo fint ha bettet på, ok, jeg skal få gult kort den kappen her. Ja, men hva har han å vinne? Jeg skjønner da, hvis du har vært på luksusfellen og ja, liksom er nesten skakkjørt liksom, ja, ferdig, ja. Så er det sånn, hvis du kommer gjennom med da, så er du liksom på level igjen da? Ja, det er det. Men hvis han vinner en million på det da, altså den millionen kommer jo i slutten av vek og... Ja, godt poeng. Der. Ja, om ikke mer også. Det er sånn, han har full kontroll på i hvert fall lønningene. Så kanskje det er hobby som bare har eskalert sånn... Jeg ser for meg at han har dratt inn et eller annet sykt bett. Han betta på en million sikkert på en kamp, og så bare, åh, det var gøy, en gang til. Ja, så får han litt sånn, ja, adrenalin. Og... For jeg tror adrenalin er mer essensielt i den konteksten der, kontra pengene, tror jeg. Ja, ja, han driter sikkert i pengene. Ja. Men det er sånn, da kan du jo bette på hva faen du vil. Ja, nei, det er et godt poeng, ass. Men ja, jeg var inne på det, ref sånn fantasy og sånt. Er det utbredt blant dere spillere? Er det mye sånn snakk om, og ja, jeg kappa deg, hvorfor presterer du ikke da, liksom, og sånne ting? Og ja, for oss? Ja. Nei. Nei, det var vel litt da i 19 da. Ja. Og da var det jo mange som hadde meg på grunn av at jeg presterte. Du hadde det selv, du også? Nei, jeg hadde ikke lag. Og du hadde ikke det, nei? Jeg hadde ett år i, om det var 15. Ja. Og da var jeg nummer 3 i Norge eller noe sånt. Oi, heisa! Etter 3 runder hadde vunnet en sånn der, vet ikke om jeg var topp 3 i ene runden. Ja. Men så bare slettet laget seg. Oi, jøss! Du ble bannet, eller? Nei, jeg vet ikke, altså bare
Ikke spilt det. Nei, aldri. Nei. Ikke FBL. Nei, altså, jeg hadde jo, det alltid sånn, det kjekt i starten, og så glemmer jeg runde, og så bare, jeg hadde... Den smellen har jeg gått på mange år. Ja. Premier League i ett år, men da er det sånn, det tar så mye tid, og... Om det gjør. Ja, så altså, litt sånn at... Og du får ikke noe igjen for det, heller. Og du blir sittende og ser alle kampene. Ja, ja. Og så er det sånn, jeg legger ned så mange timer på den driten der, ja. Og så kommer runda, og så blanker alle, sånn som den runda her også, helt forferdelig. Ja. Du har liksom fire gode kapteinsvalg da, i Haaland, 2 poeng, skårer ikke noe mål, for ingen assist. Samme med Salah mot Luton, 2 poeng, 0 mål, 0 skåringer. Sånn nå, ingen av kapteinene gikk inn, jeg tror average var på sånn 25 poeng eller noe, ja. Og alle drar seg i håret. Så det er sånn, er det verdt det? Jeg har en kompis som jeg sa ja til å hjelpe han liksom litt gjennom. Så eller han har akkurat blitt far og litt hektisk. Så at jeg skulle liksom visst det var noe så... På Elite Serie Manager, eller? Nei, på Premier League. Ja. Og med, endte jo med, og da fikk jeg ansvaret denne runden da. Ja. Da var jo Kepa, Haaland, ja. Saka, Son, Madison... Jeg husker ikke siste midtbanespilleren en gang. Nei, men det er helt forferdelig. Ja, ja. Denne sesongen her har vært grisevanskelig. Litt, oi, her har vi en banestormer. Hva skjer her? Palestina, eller? Er det det? Ja, det er det faktisk. Men det så ut som at det var palestinsk flagg der. Det var god spot, altså. Jeg så bare et hvitt flagg, jeg. Så litt grønt. Ja. Litt rødt, tror jeg. Er du god på flagg? Middels. Ja. Helt ærlig. Ja. Det vil jeg si at jeg, altså alle som har spilt FIFA opp igjennom, blir gode på flagg. Ja, det, du lærer faktisk ting av å spille. Det er jo faktisk, det kan jo være nyttige ting. Ja. Jeg spiller jo ikke FIFA selv. Nei. Jeg spilte veldig mye FIFA 99. Og du var på FIFA 99, du, ja? Dennis Bergkamp på coveret. Stemmer det. Men, var han solo på coveret? Ja. Han var det, stjerna. Ja, også, altså, jeg har sett YouTube-filmer av han og... En av favorittene gjennom barndommen, eller? Nei, det er egentlig jeg har sett mer på han jo eldre jeg har blitt. Ja, stemmer. Da var det litt sånn Solskjær, og så var det Van Nistelrøy. Ja, stemmer. Berbatov. Så det er United-spissen opp igjennom, liksom? Ja, mye. Cantona og sånt da? Nei. Nei? Litt for tidlig? Ja. Nei, jeg ser det. Jeg så jo bare på spissen, og så er det sånn i... Jo eldre jeg har blitt, jo mer har jeg jo skjønt hva jeg har gått glipp av da. Stemmer. Følte ikke med på Scholes, for eksempel. Nei. Eller Pirlo, eller liksom de så gode på helt andre ting. Stemmer. Men da er liksom, da synes jeg må være så noe da. Ja, ok, så før i tida, mer spiss, fordi du likte å se folk score mål, mens nå litt mer sånn beundring for elegansen ja, hva, eller... og oppbyggingen og hele pakka liksom. Ja, jeg trodde mer at du skjønner mer av spillet. Ja, stemmer. Altså du skjønner at det gjør ikke så enkelt sånn det ser ut, for eksempel. Men hvordan var det for deg da? Var du liksom rett på, når du så Solskjær og sånt, var du sånn, jeg skal være spiss? Eller var du innom tanken, eller også var du innom andre posisjoner, mens du var ung, liksom? Nei, jeg ville jo ha keeper-drakta med Schmeichel for den 99-sesongen. Ja, stemmer, du nevnte det innledningsvis her. Du har keeper-drakta til Schmeichel, 99, treble, og så var det vel år etter at Schmeichel vant EM med Danmark også, eller? Nei, da var jeg 92. Ja, stemmer. Så broren min var jo keeper. Så Torgeir Børven kunne fort endt opp i mål da? Eller kanskje. Var det for dårlig i mål? Nei, jeg drev ikke på lenge nok til liksom, for å svare på det. Nei, stemmer. Men det er jo litt, det er vanskelig å trene alene som keeper da. Ja, det er godt poeng. Men broren, det var liksom veldig moro. Vi var på banen med en kompis her til Morten, og da kunne vi liksom bytte litt på å stå i mål og så skyte. Så. Stemmer. Men... Det spilte aldri kamper i mål. Nei, så det var liksom... alltid spiss når det kom til... Nei, det er sånn, på 20 så spiller du overalt da. Ja. For du har... Halve laget skjønner jo ingenting. Mm. Og så du må liksom... Du og de 2-3 andre som skjønner, de må liksom gjøre alt. Ja. Og så blir det jo mer organisert i da du kommer på 11. Ja. Og da var det spiss, kant, litt sentral, litt sånn... Avgjørende rolle for at målet skal bli skåret, rett og slett. Ja, eller det var jo absolutt mest spiss. Ja, stemmer. Da var det. Så... Og det var jo da i... Beklager hvis jeg slakter ditt kjære hjemsted.
Øystese. Ja. Øystese. Får du høre det ofte at folk sliter med det? Eller er jeg bare en dust? Nei, det, du er kjærlig, altså. Nei, ok, greit, det er godt å høre. Det går helt fint. Men der var du til du var 16, og så hørte jeg, du har jo egentlig samme historie som meg, du. Ja, nå er du spent. Veldig. Fordi jeg så at du ikke kom inn på toppidrettsgymnaset i Bergen fordi du ikke hadde vært inn på kretslaget. Ja, jeg søkte vel faktisk ikke første året. Ok, da holder illusjonen åpen. Men andre året søkte jeg for at jeg ville flytte hjem. Åh, så du flyttet... Ok, for kontekst så er det... Å arrestere meg hvis det er feil. Du søkte ikke første året. Du ble hentet til Skien og toppidrettsgymnaset der. Ja, eller det ble jo på ingen måte hentet. Jeg søkte i lag med en kompis. Ok, greit. Og så kom begge inn. Og så bare... Ja. Og så så jeg også, fordi rektoren kom fra Øystese. Ja, han heter jo Alf Øystese. Ja. Og altså Øystese fra Øystese, ja. Hentet gutten fra Øystese. Så faren hans ja. Bor i Øystese og spiller i musikklag med moren min. Ok. Så da fikk moren min en sånn brosjyre da, for at Alf visste at jeg var veldig interessert og spilte mye og sånt. Det stemmer. Og så når jeg fikk den, så gikk jeg til Martin. Mhm. Uh-huh. Som for øvrig er trener i Oslo Juvelene nå. Ja. Så overtalte jeg han til VM og søke. Så var vi ned på et prøvespill. Begge to små skader. Men liksom, veldig stort å få reise ned der. Og, liksom med Odd. Og, liksom, veldig stort for oss for å bygge det. Mm. Og så tenkte vi ikke mer på det. Følte vel ikke at vi var av de som kom til å komme inn. Da. Og så fikk vi begge brev. Om at de har kommet inn, og så, ja, bare gikk meg for det. Ja, det er fett, altså, men som da 16-åring, du flytter fra mor og far og bare rett til et sted som, du har vel ikke så veldig mange familiemedlemmer i Skien, fra det jeg vet? Nei, absolutt ingenting. Nei, det er det. Så... Men hvordan var det? Du flytter rett på hybel, liksom? Ja, ikke hybel, det var kollektiv. Og kollektivet? Oss to og fire andre. Ok, og det, er det noen kjent folk fra sporten, eller? Nei. Det var en svømmer fra Kragerø, for et håndballpar fra Røros. Oi, hva skjer her? Johnny Evans. Er han skadet nå? Eller har han tatt i fornuft? Tactical. Altså, det er helt sjukt å starte med Johnny Evans overfor en VM-vinner og trippel-CL, er det ikke det han har da? I hvert fall. Ja, det er helt sykt. Men ja, da hadde vi ikke helt like historie. Men jeg prøvde meg jo på å komme inn på toppidrett back in the days, jeg også. Toppidrettsgymnasiet i Skien. Ja, det gikk jo ikke bra. Nei. Jeg var på zonelag, ikke kretslag, så jeg tenkte, vet du hva, den her kan jeg identifisere meg med. Jeg kan identifisere meg med Torge. Det er likheten. Ja. Det gjør det. Men forskjellen var vel kanskje at jeg hadde ikke helt det potensialet som de så etter. Nei, jeg vet liksom ikke hva de... Jeg tror jo at hvis vi to ikke hadde kommet ifra Øystese, hvis vi hadde kommet ifra Skien, så hadde vi ikke kommet inn. Du tror at det var såpass, ja? Ja, men jeg tror det var litt for å kanskje åpne skolen for et større område enn Telemark. Og så treffer de jo greit på deg, hvis de ser tilbake igjen på alt du kan vise til. Så, Ja. Tipp ikke det var det de så for seg. Men det er dritgøy da. Men sånn ble det. Og etter da så er det jo flere ifra bygda hjemme som har søkt og gått på skolen. Ja, ok. Og nå er det jo folk ifra hele landet som... Ikke at det var jeg som startet da, men jeg tror kanskje da... Nei, men det var ikke så mange toppidrettsgymnasier rundt om i landet da. Det var vel kanskje... NTG og Vang og sånt. Ja, stemmer. Men da... Det men det liksom var vel mer inn mot... Jeg føler at Vang, med en gang jeg hører Vang, så tenker jeg ishockey, ass. Ja, og det er... Magnus Carlsen gikk vel på Vang Bærum. Ja, han gjorde det. Sjakk. Ja, ok. Det er sånn... Men hockey og sånt i Oslo er det vel, ja. For det toppidrett i Skien, det husker jeg, det var kun liksom fotballfolk som drev med. Alle de andre som gikk på toppidrett, de var liksom bare sånn rare sporter, husker jeg. Sånn. Nambudo. Ja. Det var noen cheerleading inne der. Gucci Gaute, til de som tar den. Han gikk jo golf på toppidretten der.
Såpass, ja. Så, men det var liksom alle som gikk på toppidrett, da tenkte du sånn, så du spiller fotball, da. Og veldig rart hvis du ikke gjorde det. Ja, i starten så, ja. Dette var jo bare tredje året, de begynte vel i 2005. Så da var det jo stort sett fotball og håndball som var det de tok inn, da. Stemmer. Og så har det jo blitt større og større og større. Og du er på 91-kullet? Ja. Ja. Hvem andre var det på ditt kull? Er det noen andre som kom Snorre Krokskår? Ja, stemmer. Fikk en god del kamper for Odd. 74 eller 75. Kamper? Ja. Er du nøl på tall? Nei, vi hadde det på en quiz i, på biltur i Tyskland. Så du har klink stålkontroll på Snorre Krokskår sine kamper for Odd? Jeg tror det er 74 eller 75. Vi kan sjekke det. Ja, det er det. Sender det til VAR. Ja. Ellers er det vel ikke... Det var jo selvfølgelig spillere som var oppe og trente med A-laget. Ja. Og så var det mange som var med på å vinne Jett Cup i 2010. Mm. Så det var et veldig bra kull. Ja. Det er fascinerende med liksom sånn, hvordan folk kommer seg inn på de skolene, og ikke minst hva de får ut av det. Så jeg tror noen er bedre uten det, mens andre kanskje trenger det. Jeg vet ikke hvor du stiller deg der. Er det mye talent du hadde i banken, eller stort sett hardt arbeid og krige seg til plass? Selvfølgelig, det er jo mye hardt arbeid, men jeg har liksom ikke sett på det som hardt arbeid. Fordi det har vært gøy, liksom? Ja, jeg har bare spilt for at det var det kjekkeste jeg visste det. Ja, stemmer. Jeg har aldri stått opp før skolen for å jogge, for eksempel. Så det var gaming, og så var det fotball. Deilig, da. Du har i beina, du. Du er en... Hvis man ser på liksom highlight reelen din, en så naturlig spiss. For jeg så gjennom det, og så tenkte jeg sånn, ok, Torge er høyrebeint. Og så ser jeg alle scoringene, og så er du høyrebeint? For du har skåret mye med venstrebeinet ditt, ass. Ja, og da... Og på huet, jeg vet ikke hva du anser. Har du liksom en svag fot, eller bare... Ja, jeg er høyre fot, men det... Det synes ikke. Men det er ting... Jeg stod faktisk langpassning etter trening i dag. Ja. Da slo jeg bedre med venstre. Ja, du gjorde det, ja. Ja, og hvis du liksom skal ta touch inn, ja, og så curler, bedre med venstre. Ok, utenfor 16... Ja, eller bare sånn, hvis du kommer skrått på, så skal du legge den i lengste, da. Så er jeg bedre med venstre enn med høyre på det. Yes, så du har ulike spisskompetanser på begge beina? Ja, jeg skjønner ikke helt... jeg trente jo mye feil bein allerede som ung, da. Ja. Det var en... Han sa han hadde vært toppskårer i Nordheimsund, som i nabobygde. Okay. Jeg vet ikke hvor gammel jeg var, 10-11 år. Ja. Så sa han det var viktig å bli god med begge bein, og så liksom viste han meg en øvelse at du legger ballen på, liksom på målstreken. Mm-hmm. Og så skyter du liksom to skudd med høyre, da, uten at du skyter ballen. Ja. Og så skal du liksom bare kjenne på hvordan kroppen... Ja, teknikken, liksom. Ja, og hvordan du beveger deg, og liksom hvordan det er naturlig. Ja, jeg ser som en 70-åring med en gang jeg skal dra fra den venstre slegen min. Og så skal du gjøre det samme med venstre. Ja. Liksom to ganger, og så skal du gjøre det med ball, og så skal du bare stå og... Ja, fra 16 meter, eller fra... Nei, på målstreken, så skyter han bare inn i nettet, for da kommer han ut igjen, så slipper du oss. Åja, ok! Og så... ble jeg stående liksom og skyte der, og så ble det til at jeg brukte kun venstre på banen da, i en lang periode. Men har du statistikk på det? Har du skåret like mye med venstre? Nei, liksom? Det har jeg ikke peiling på. Men jeg utifra det jeg så, jeg trodde nesten at du skåret mer med venstre, i hvert fall i den toppskåresesongen din, Fod. Og så skårer du mye med huet og hele pakka. Det er det. Komplett spiss. Høyre. Og du husker... Du kan... Du husker ting, du! Ja, det er noen ting sitter. Ja. Kan du dra hele toppskåresesongen? Det var 2019. Det var to med høyre mot Brann. Og så var det en med høyre mot Rosenborg. Jeg fyller litt kaffe, mens... Ja, jeg husker ikke alle kamperne. Jeg husker liksom ikke rekkefølgen. Nei, men hvis du husker rekkefølgen, men liksom alle hvis målene... Hvis du sier hva kamp jeg har skåret i, så husker jeg målet. Men jeg husker for eksempel, ikke alle målene. En av favorittskåringene mine i løpet av den sesongen er jo mot Tromsø. Kan du beskrive Tromsø-skåringen? Den første? Jeg hadde bare en. Ja? Eller, ja, du tenker rett til kampen. Ja.
Ja. Først så bommet jeg jo på en åpen kasse på 2 meter, 2,5. Det gnager. Ja, i hvert fall liksom når du føler at du har skårt på omtrent alt tidligere i sesongen. Men det er da så er det. Da rister du det av deg. Mm. Og så er du liksom klar for neste da. Neste sitte. Og så ble jeg flyttet ned som indre løper. Mm. Da, da var det trekket vi hadde hvis, hvis det ikke gikk vår vei. Har du sett, bare kjapp avsporing, har du sett Ted Lasso? Nei, og jeg har blitt anbefalt av flere ganger. Det høres ut som en Jamie Tart. Den, ja, bare se serien, så skjønner, du, så skjønner du referansen. Ja, nå må jeg nesten se. Ja. Og så utlignet meg med Josh. Yep. Og så ble Elba spilt fri på venstre. Og Tobias Lerussen spilte og spis. Han går på første. Så veldig mye rom på bakre. Så jeg står sånn. Mm. Og roper. Og så kipper Elbaen. Litt lang. Så tenkte jeg at ok, den tar jeg på volley. Men så har jeg verdens stiveste hofte. Så stamfoten min sklir. Liksom før jeg skal skyte da. Mm. Men så får jeg bare kjempetreff. Ja, det er perletreff. Det er, sånn, det er hardt, og det går litt, altså... Man ser at du sklir, men... Aldri klart det igjen. Aldri. Den er helt syk. For det er sånn at man ser at du sklir, men du henter deg inn og treffer ballen på den måten. Jeg er bare sånn... Jeg skjønte ikke hva som foregikk engang. Nei, ikke jeg heller. Det var bare sånn... Eller det, egentlig så er det jo nesten useriøst å prøve. Ja. En av favorittkålene dine, eller er det noe som ragger høyere enn det? Da er nok den jeg hadde slitt absolutt mest med å gjenskape. Ja. Da tror jeg. I forhold til følelser og liksom hvilke mål har betydd mest for deg opp igjennom? Det er jo vanskelig å komme vekk fra første målet da. Ja. Enda volley? Ja, venstre. Venstre, ja. Ja. For det er liksom det blir jo spesielt når det er debut på Brannstadion og liksom å få en scoring. For det øyeste så er jo 30 min unna Brann. Nei, det er rett i overkant av en time. Ja, ikke greit. Men Brann var laget du holdt med liksom. Stort sett Brann-supporter, ja. Og så var man alltid på Sogndal Cup da. Stemmer. Så det var litt Sogndal-supporter. Ja. Men ellers var det liksom Brann veldig stort å få gå på Brannstadion og se kamp. Olofinjana. Hva er det han heter? Olofinjana. Olofinjana? Keeperen, eller? Nei, sentral midt. Gikk til Høll. Åja, Paul Scharner og Kvisvik var jo der. Stemmer. Før da igjen, ja, så var det sånn... Du skal ikke glemme huskrepen heller. Uff. Nei. Ja. Men da, da var ikke jeg på kampen, var jeg omtrent flyttet i da, vet du. Stemmer i, det. I 07-sesongen da. Ja, men han spilte vel den kampen du debuterte i? Det tror jeg. Ja, han skårte. Du har jo klisterhjerne når det kommer til sånne ting. Jeg er veldig spent på deg på den her, ja. Da har du egen quiz. Ja, det er en quiz at halftime. Det kan bli spennende. Er det samme quiz hver gang? Nei. Det er en ny spørsmål. Så jeg har prøvd å tilpasse det litt. Men ja, den volleyen er jo helt ekstremt. Det er liksom debuten. Du får et innlegg fra venstre flanka, dunker det inn på venstre. Midt på legget. Jeg har egentlig legget nå, men det er venstre fot her. Ja, men det er så lenge siden, det er så pikselert, så ingen ser at det er på legget lenger. Nei, det er jo gamle bilder. Ja. Men, så den er klinkvrist, den. Klokke rett. Men det er som 17-åring da, det blir plutselig... For det, hvordan var det å liksom gå fra en som ikke hadde vært noe i press og sånt, til å liksom være den som folk ville huke tak i, og bare sånn, oi, her er det en up and coming... Nei, det er jo spennende når, altså når ting er nytt. Så det er liksom moro, og så er det sånn... Stabiliserer seg, liksom. Det roer seg fort for det. Ja, eller det var jo egentlig hele perioden i Odd. Mm. Etter da. Og så er det litt sånn... Så er det ikke spennende lenger. Mm. Da er det mer en sånn ting du må gjøre. Da. Ja, bli mer jobb, liksom. Ja, litt. Mm. Men så altså, jeg har jo forståelse for at de har en jobb å gjøre, og det er jo sånn at du... kan takke nei til alt heller. Nei. Og så er det jo selvfølgelig mye enklere å stille opp når det var jo bare positive saken. Mm.
Så er det sånn, sånn som perioden nå for eksempel, så er det jo veldig fristende for folk å grave og... Ja, ja. Nei, ikke stille opp da. Ja, sånn er, ja. Ikke, ikke be inn på noe sånt, eller ikke... Oh. Intervjuer nettavisen, eller... En fin aften for oss begge. Ser sånn ut. Ser ut som om vi må skifte ut kaffe igjen. Ja, sorry. Du, der er det bare... Nei, nå tenkte jeg på at jeg må kjøpe feire. Men da... Åh, sånn det. Da går ikke i dag. Men vil du ha en ny klunk? Ja. Det er koffeinfri, så her er det vel bare... Den er koffeinfri. Eller har jeg bare kedda med det? Ja, da finner jeg ut av senere. Nei, den er koffeinfri. Yes. Åh, det er to skåringer da! Du kan jo innkassere den selv om du meldte deg etter første skåring. Ja, eller da føles feil. Ja. Men deilig, da er det litt... Ja, nå har den her roet seg. Nå kan de slappe av litt. Stakkars Fladseth var jo på besøk til City United, og den var jo tung som en United-supporter, gitt. Dumt å takke ja. Ja, det er et godt poeng. Skjønner at det ble noe nøll, da. Ja, fort vekk. Ja. Dempe sorgene. Da har du gaming. Er det noe annet du gjør som på fritid, alt jeg på å si? Nei. Nei? Ikke nok... Ser på en del sjakk. Oi, sjakk, ja. Mm. Men ikke noe spilling på det? Nei, det er litt, det er pittelitt online. Ja. Ellers gjør jeg oppgave, liksom. Sånn har jeg på chess.com, liksom. Er det for å holde hulet i gang, eller? Ja, litt. Jeg synes det er moro også, da. Men jeg har ikke lest teori eller noe, så det er liksom ikke... Og så du gikk inn i sjakkverden helt blank, og så bare... Ja. Ja, eller jeg har liksom hatt snøring på regler. Ja. Og så er det etter Magnus Carlsen... VM-kampen i 2013, for eksempel. Mm. Så ble jeg sittende og følget med, og så er det jo... Hver jul så er det lyn- og hurtigsjakk-VM. Ja. Så jeg har blitt sittende og se på, og så sender jo NRK og TV 2 en del turneringer. Mm. Så jeg har blitt sittende og se på det. Er det noe som kunne vært en greie for Torgeir Børven veien videre? Når du legger opp, så bare går du rett i sjakk, litt sånn som Bailey gjør, bare rett inn på golfarenaen i stedet for? Da er jeg nok fryktelig langt unna. Det er sånn, når du er på do, ja. Ta et sjakkparti. Rekker du det i løpet av en dotur? Det er bare å sitte her, da. Folk sitter jo bare på telefonen likevel. Ja, det er jo godt poeng. Du kan like godt spille et sjakkparti, liksom. Hvor lenge var det, da? Ja, da kan du jo styre, da. Ja. Om det er ett minutt pluss ett sekund, eller tre minutt pluss to. Så det er stort sett dobesøket, det er der du pugger sjakk? Ja, det er ofte der jeg spiller online mot andre, i hvert fall. Ja. Ellers er det jo oppgave, eller sånt. Kan vi i garderoben her før kamp, så kan jeg sitte og... Ah, ok. Ja, så det er jo nesten blitt litt sånn pre-game ritual da, eller? Nei, det er ikke noe sånn jeg må gjøre. Nei. Da jeg har aldri hatt noe jeg... Men liker du heller å bli fyrt opp, eller roer deg ned rett før du skal ut på banen? Nei, jeg har bare lyst til å være i fred. Ja, du har det, ja. Ja. Zone helt ut og bare ta på seg headsetet, eller... Ja, det vet jeg. Det er liksom ikke sånn der masse skriking og... Funker ikke for meg. Nei. Nei, jeg vil bare... Noen ganger så kan jeg bare høre på syre musikk. Ja. Og så... Andre ganger så kan det være litt roligere musikk. Er det har du en definisjon på syre musikk? Er det tics på øret liksom, eller...? Nei, jeg har bare tatt en liste av en kompis. Åh! Sånn house, techno, et eller annet. Og så... Og blir det hat-trick her nå, jeg? Eish! Blir hat-trick i løpet av kampen. Ja, tror du det? Ser jo litt sånn ut. Ja, sett en liten 50-lapp på det, sier. Jeg så ikke hvem som puttet på Arsenal i gang, jeg. Trossard? Ja, det kan stemme. Det er jeg nærmest ikke sikker på. Jeg så zone ut, men du har ikke noe særlig pre-game rituals. Kanskje kaffe? Kaffe er jo signaturen din blitt. Ja, men det er jo liksom ikke, da gjør jeg jo kartak. Så det er liksom ikke noe sånn spesielt inn mot Nei. Kamp. Jeg har egentlig aldri hatt noe. Det har bare vært sånn... Tatt opp og gefilen, ja. Som jeg sier, hjemme. Den er fin, ja. Noen dager så kanskje går en tur, sitter på dataen og spiller sjakk en annen dag, så jeg kanskje spiller Playstation. Eller har du noen preferanse i forhold til, for det er jo ulike tidspunkter i løpet av en dag som fotballkampen går på. Er du en morgentype fyr, en 16-runde, 18-runde, eller flomlys? Flomlys på Skagerrak, nydelige saker. Ja, men det er litt sånn... Ikke senere enn 6. Nei. Det er litt av, det er lange dager.
Ja, nei, men det ser jeg. Du sitter og venter, og så, sant, så drikker du kaffe, og så tar du sånne koffeinshotter, og ja, så kommer du hjem, og så får du ikke sove før du er tre, da. Nei, jeg bruker sånne melatoninpiller, jeg synes det er veldig effektivt, innsovningspiller. Ja. Reseptfri også, det er sånn, jeg vet ikke hvordan det er i forhold til det og drugtesting og sånt, men nei, det er reseptfritt i hvert fall. Det er vel naturlig produkt. Ja, det er det, så det bare hjelper innsovning, så det hjelper for meg i hvert fall, men jeg ser den. Det, hvor lang tid tar det før du merker at... 30 min. Ikke mye, nei. Nei. Du kan ta med en pille, jeg vet ikke om bakke er streng på det, jeg. Nei. Nei, jeg har ikke noe problem å sove, det er bare etter kamp. Da er det adrenalin og koffein. Ja, den ser jeg. Oi, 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 blir det rødt kort på Rashforden her da? Og den er ikke fin! Kan det fort se sånn ut? Har du fått noe rød kort opp igjennom, eller? Nei. Aldri? Mm-mm. Vært i nærheten da? Jeg har fått, før på 11 så var det sånn, hvis du fikk gult så måtte du ut. Ja. Og da fikk jeg gult for å springe for tidlig inn på banen, eller de sendte meg inn for tidlig. På Voss eller noe sånt. Ja, ok, ja, så det var ikke Elitserie du var snakket om her nå? Nei, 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 nå er vi tilbake i 2005 eller... Oi, det er rødt det! Han har ikke en god sesong i år, gitt. Mye av og på. Nå er det sånn, spille mot 10 mann i 60 min, nei, 30, nei, hva blir det nå? Det blir 50 min, ja. Den er ikke lett, den. Åh, men tilbake til karriere. Jeg er jo fascinert over karrieren din. Du har jo vært en del av norsk fotball i mange år nå. Hva kjenner du på liksom, som er de største forskjellene fra når du begynte til den dag i dag? Du har vært innom Vålerenga nå 2 ganger, Odd 2 ganger, Brann, Rosenborg. Ja. Det er norske klubbene, ikke sant? I've done my research, yes. Ja, jeg får mye til å lure selv. Ja. Nei, det største er vel litt forskjell på profesjonalitet da, egentlig alt. Som har gått nedover, eller? Nei, veldig mye opp da. Den har det, ja. Alt med liksom prep, mat, søvn, styrketreningen er mye mer. Mm. Proff, GPS. Men i forhold til profesjonaliteten til spillere, jeg kan jo se for meg at før i tiden så var det sikkert gamle gutter som tok seg noen friheter og dro på noen byturer ja, og sånt. Men, da var feberen da, etter hver kamp. Ja, jeg kan se for meg det. Fikk jeg dratt med deg på noe sånt da? Ja, jeg stilte opp. Ja, du gjorde det. Ja, ja, ja. Det er gæren. Har du sett det der med Kaka og... Var det Ronaldinho, eller var det Ronaldo i Milan? Begge to. Ja, som med Pato da. Ja, Playboy. Ja, enten så kan du være med den kristne gjengen til Kaka, eller så kan du være med oss her igjen. Ja. Var det litt sånn, jeg vet ikke hvem som er den kristne i stallen deres da, Fevang mot... Han måtte jo være Steffen Hagen da. Ja, Steffen Hagen da, stemmer det. Men da var jo ikke han så gammel og ikke kaptein da. Nei. Han er jo ikke den standingen som han har hatt de siste årene. Ja. Men da var det jo vanlig. Ja. Liksom etter kamp, om det var hjemme eller borte, så... Det var liksom Sunday League-feeling over Elitserien, er det riktig å si? Det var i hvert fall friere da. Da ble satt mindre krav til spillere, og klubbene kunne... Åh, fy faen. Oi, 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 oi! Og det er Moe jo! Åh, helvete! Har du spilt på parken? Nei. Mm-mm. Det ser helt sykt ut der. Så coachen dem skal komme med stikk, og så det er noe helt annet å spille på parken kontra Old Trafford. Ja, supporterkulturen, ja. Jeg tror han har rett i det også, ja, i forhold til turisme og hele pakka. Her er det jo supportere. Ja, det er mer ekte, ja. Da tror jeg. Faen, må vi prestere, ass. Og du har tatt en tur til utlandet, du også. Du tok turen til Twente. Ja, i... Hvordan var Nederland og pitstoppen der, holdt jeg på å si? Det var jo veldig, veldig lærerikt. Sånn, jævlig uheldig også da, det var mye skader. Ja, det var en hofteoperasjon som jeg måtte gjøre da, ja. I 18 måneder, da var de klare også.
Og så kom jo jeg i januar, så spilte jeg 6 måneder. Og så var planen at jeg skulle operere. Men da skulle de selge spissen av Castanjos. Og så da ville de ikke at jeg skulle operere. Okay. Eller da, da ville jeg gå ved liksom klar til preseason da. Men spiller du på sånn 50% da, fordi du egentlig burde operere liksom? Nei, det gikk. Det var bare vondt etter trening. Og så endte det jo med at de ikke selte han. Ja. Og da spilte han. Og så da når han gikk etter sesongen, så måtte jeg operere. Og så kom jo de der, jeg vet ikke om det var Panama Papers eller hva det var. Og det var jo så mye snusk at han, eieren hadde gjort masse ulovlige avtaler. I Twente? Og, ja, så de fikk masse straff og måtte selge spillere. Men rykket de ned den sesongen? Ja, de ble jo flyttet ned til første div. Ja, stemmer det. Og da var du fortsatt i troppen? Ja, de ble jo flyttet ned etter jeg reiste. Faen, da er du heldig, ass. Ja, så altså, det er sånn, det er jo utur, men ja. Sånn ble det. Ja, men samtidig var det sånn, var det noen Premier League-klubber eller liksom noen andre options du så til i den perioden der da? Nei, jeg bare besøkte Nordsjælland. Ja. Det, men det var liksom de to. Da sto mellom det, og da føltes det veldig enkelt. Stemmer. Gå for Twente da. Ja, og man ser jo at det er mange nordmenn som har tatt turen til Nederland og Lykkehus. Nå har man jo Ref Nordsjælland, man har jo Kjeldrup som har tatt turen dit. Nå befika, men ja, nå er han på utlandet der igjen. Men Nederland som liga ser jo på som egentlig en talentfabrikk i forhold til nordmenn. Det er mange som har lykkes der. Du har jo Ødegård. Jeg vil jo si at egentlig han blomstret først når han kom til Vitesse og Herfien. Det var først da han fikk fram potensialet sitt. Og så har du jo Strand Larsen, var vel det Groningen, var det ikke det? Jo. Sørlott også. Ja, Sørlott også, ja, stemmer det. Men da gikk ikke helt samme vei. Nei. Nei, så det er absolutt mange nordmenn som har vært der, og det er... Men kjenner du en bitterhet overfor beslutningen om å ikke ta den operasjonen, eller... Nei, jeg var jo med på den selv, ja. Så det er litt sånn surt, men... Ja. Det, ja. Du får liksom ikke gjort noe. Du er beundringsverdig, Hakuna Matata, Torger. Du er liksom sånn, ja. Tenk at du endte opp med å ha tidenes gjennombrudd der da. Og så kommer Torger Børven ut som Haaland før Haaland. Det kunne skjedd. Ja, da har ikke jeg fysikk til da. Men skal vi se. Ja, kommer ut her nå. Sist opp. Ja, litt til. Ja, bare rant. Takk. Jævlig sakte. Sånn der. Ja, du har ikke fysikk til det, nei. Nei, for det Haaland holder på med er jo tullete. Men er det sånn, tenker du sånn, man kunne gjort det samme? Nei, det er jo ikke sånn, hvis han hadde vært 7 cm lavere, ja. Så hadde han ikke vært samme spilleren heller. Så det er litt sånn, han er jo bygd på en veldig bra måte. Og så har han jo jobbet veldig med det da. Hvis du ser liksom måten kroppen hans virker på, i Molde kontra nå, så er ikke det er ikke tilfeldig. Nei. Men liksom potensialet var der. Nå er jo kroppen hans. Ja, nå er han beist. Ja, altså, den er så satt, og han fungerer så fint. Altså, og da gjorde det jo ikke Molde, da var det jo litt kjeitete, og han var tynnere. Og... Så, ja, altså for all del, jeg kunne jo hatt en bedre fysikk. Det var ikke det jeg skulle si. Nei. Men ja, altså... Jeg ser jo deg en gang. Men hvis han ikke liksom var bygd for den farten han har, eller hvis han hadde vært 7 cm lavere, så hadde han jo blitt en annen spiller. Ja. Men liksom den jobben han har gjort da, med utgangspunktet sitt, er jo tilnærmet 100%. Ja. Eller så nærmest som han går an til å komme, tror jeg. Ja, for han er jo det man ser på som en spiss. Han er liksom målscorer, det en spiss egentlig skal være, men nå har det utviklet seg til å bli veldig mye mer, man har falsk nier og hele pakka. Ja. Men han er jo... Han er spiss, sånn. Ja, og så er litt det sånn... Han har jo alltid vært stor på alderen og sånt. Og så at den beste egenskapen er likevel da å lukte mål. For du ser jo når du spiller yngre fotball, hvis du har
liksom bra fysikk da, hvis du er rask og stor, ja, så bruker du bare den til å score mål. Ja. Og så når andre tar det igjen, så er det mange som detter av det. Ja, stemmer, stemmer. Men at, fitt. Det er straffe det. 13 minutter til. Ja. Hæ? Men det her er så klassisk United også, da. Ja, da, det må jo ha vært kjempeskade på Evans da. Ja, og vi har bare sittet og chatter og... Jeg synes det så jeg som båret, men... Og det var såpass, ja. Tatt en god del straffer opp igjennom. Hvor er det du har plassert den stort sett? Kan ikke si det nå hvis jeg skal ta straffe på seg. Det er faen meg godt på ene. Oi, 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 2-2 til pause! Å, det her er helt vilt. Og det er ikke pause engang. Nei, det er... Det er sikkert 5 minutter igjen å spille. Fy faen. Jeg får jo vondt av United. Jeg får vondt av hele klubben. Ja, David, jeg kjenner meg jo igjen. Fra i år, nesten. Ja. Altså liksom... Ja, du har... Det som kan gå galt har liksom gått galt. Da. Men, fordi det er jo vanskelig å si grunnen til at det går så dritt i ulike klubber. Men er det mye garderobe og stemning og momentum? Ja, altså hadde vi vunnet de 3 første kampene i år, ja, så tvilet på sesongen hadde sett sånn ut. Ja, fordi da er det press plutselig, og det blir mindre sånn... Nei, men det er når du ikke får resultat, og du, da blir det jo frustrasjon da. Ja, det er jo kniven på strupen med en gang. Ja, du trener på ting, og så liksom kan du sitte på trening, men da sitter du ikke i kamp. Og så... Bommer på store sjanser, slipper inn enkle mål. Ja. Og så til slutt så blir det nesten en ting du forventer da. For at det har skjedd så mange ganger. Ja. Og da starter du liksom kampen litt på minus da. Jeg ser den ass. Det er liksom sånn med en gang man overgår forventninger, noe som er vanskelig å gjøre for en klubb som det, ja, forventes mye av. Så blir det fort vanskelig da. Det er noe annet hvis man spiller for, si Koffa da, som har en helt nydelig sesong. Da er det liksom sånn, alt er en bonus, og så plutselig så blir det sving over ting, og så er det bare en helt nydelig sesong. Mens når man ser til de store klubbene i Norge, der er det jo sånn, du skal vinne ligagullet hvert eneste år, uavhengig av ressurser. Ja, det er minst 8 klubber som har som mål å bli topp 4. Hvor sykt er ikke det? Sånn, i Premier League, jeg vet ikke, jeg vil ikke si, det er ikke 8 klubber som har mål om å få topp 4 der. City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Tottenham, Newcastle, United. Ok, greit, jeg er kanskje inne på noe her, ja. Ja, da må jeg ha vår mål i dag, altså. Champions League, liksom. Ja, det er et godt poeng. Ja, og Newcastle etter fjoråret. Ja, ja. Kanskje Villa er syke nok. Ja, og Brighton var nok sikkert litt sultne. Ja. Men det er jo, i forhold til titelhåp, så er det jo vesentlig mindre i Premier League. Jeg tror alle er fornøyde med andreplass, sånn egentlig, utenfor City og det kjøret de driver med. Ja, altså, jeg tror Champions League-plass er da. Ja. Da som betyr. Og så alt annet bonus. Og det er så drittlei City, og... Faen, jeg er lei Haaland nå. Mye greier. Ja, det er det. Det er bare sånn, åh, kan ikke et annet lag vinne Premier League? Ja, det blir jo liksom kjedelig når de er så overlegne. Ja, det er akkurat det. Men så er det jo også, du må jo hylle dem litt for måten de har gjort ting på. Ja. Ja, det... de har jo brukt mye penger altså, i første årene og sånt. Ja. Men det har jo allerede klubben nå. Ja, men det virker som de har hatt en plan på ting da. Mm. Og Newcastle samme, etter de bytte eier også. Så har de har liksom ikke gått amok. Nei, altså, men de har liksom gått sånn strategisk til verks da. Hvis man ser på den startoppstillingen som liksom Newcastle stiller med nå, eksempelvis mot PSG. Ja. Det er liksom, de signerte jo Dan Byrne første overhetsvindu. Ja. Han legger jo Mbappé i lomma si liksom, så det er sånn, ja ok. Botman, ja. Smart signering. Jeg husker jeg så noen stats på han i League One der, ja, som var insane. Ja, for det, fort han, og hvis man ser til en annen midtstopper, noe som jeg ble overrasket over, jeg har blitt veldig fan av Joachim Andersen i år. God spiller for Crystal Palace, jeg skal fort se på meg at han finner seg en annen klubb også. Men du spilte med han i Twente? Ja. Er det liksom en av spillerne som har kommet lengst utifra lagkammeratet for din del? Ja, vi har satt Tadic og Ziyech før.
Spiller du med Tadic i Tvente også? Ja. Wow! Det er spiller det. Ja, han var fryktelig god. Ja, for det var før gjennombruddet. For han gikk fra Tvente til Southampton til Ajax da. Ja. Det tenkte jeg ikke litt på igjen. Du var lagkamerat med Tadic, du. Ja, han var sjåføren min. Hæ? Første halvåret vi bodde i samme blokk, og så hadde jeg hadde ikke lappen. Nei. Så da kjørte man. Og han var, er han to år eldre enn deg eller noe? Tre? To eller tre. Ja. 89-88 kanskje. Yes! Hvordan var han som person? For han var jo kaptein i Ajax i fjor. Er, ja. Det, er det liksom en ledig rolle, eller var han litt mer sånn der kaptein fordi han er jævlig god? Ja, han er vel sånn som ledig med eksempel. Ja. Han var jo veldig profesjonelt i alt, men han også, han brydde seg om andre da. Ja, stemmer. Som har passet på litt. Så fungerte han som en storebror på sett og vis i starten, eller? Nei, det vil jeg ikke si. Nei. Men vi ble jo sittende og pratet da, og kjørte bil og... Men det, jeg har jo ikke noen kontakt med han nå, eller? Nei, det var ikke det, nei. Nei, nei, det har jeg ikke. Men, Torgeir, du Torgeir, nå er jeg spent. Fordi nå har vi hatt et par episoder her, der nivået har vært under pari. Vi har en poenger, tre poenger, tre poenger, tre poenger, fire poenger. Det har egentlig bare gått nedover. Så nå trenger vi en liten oppsving i det man liker å kalle fotballeksamen. Men, er Torgeir Børven klar for eksamen? Yes. 3, 2, 1... Hvilket år ble VAR introdusert i Premier League? 2020. Riktig. I hvilken by spiller Aston Villa sine hjemmekamper? Birmingham. Riktig. Fra hvilket land kommer Shakuma Akobese Bentley fra? Nigeria. Riktig. En spiller i Europa har vunnet ligatitlen i hver eneste seniorsesong. Hva heter han? Koma. Riktig. Hva var draktnummeret til Ole Gunnar Solskjær i Manchester United? 20. Riktig. Hvilken norsk klubb var Roy Hodgson trener for? Viking. Riktig. Hvem har spilt flest kamper for Norges kvinnelandslag? Kunne være Bente Nordby. Ja. Hege Riise. Riktig. Fra hvilket lag kom Hong Min Son fra til Tottenham? Ha, Leverkus. Riktig. To lag har vunnet NM for herrer 12 ganger. Kan du nevne en av de? 12? 12. Fredrikstad. Ja. Odda 13. Rosenborg. Riktig. Hvilken klubb la Steven Gerrard opp i? Eller? Riktig. Og så får du siste spørsmål her nå. Det går ut nå. Jesus Christ! Jeg er litt sånn... Jeg har lyst til å gi deg to spørsmål, jeg. Ja, det har jeg. Jeg tar imot, tenk. Vet du hva? Du skal få to spørsmål, for jeg synes jeg var litt haltete. Ja, ja. Enig. Hvilken klubb dro Niklas Bentner til fra Rosenborg? Et gjett. Nå er det ikke noe. Kjøbe. Det er riktig. Ja. Oi, oi, oi. Vi har 11 poeng på Torgeir Børven. Kan det bli en ny leder? Jeg håper det. Espen, han har veldig stor stolthet i å være øverst. Og nå kan du danke ned. Ja, da, ja, vi går for det. Vi går for det. Da er jeg veldig interessert i hvem som vant Champions League i fjor for kvinner. Barcelona. Torgeir Børven. Gratulerer som ny leder av fotballeksamen. Dette her er stor idrett! Hadde jeg hatt mer 10, så hadde jeg hatt 5. Det er clean sweep. Ja. Satan! Det er deilig. Ja. Veldig. Quiz er du god på? Ja, jeg tror det sitter mye etter å spille CM og FM. Ja. Eller jeg vet ikke, du plukker opp så mye vas. Wow. Som du av og til får brukt for. Ja, nå fikk du veldig bruk for det. Ja. En del av meg er veldig glad for at du gjorde det, en annen del er veldig ikke glad for det, nå må jeg skive alle. Sånn at du får plass. Ja, det er ikke jobb. Ja. Du kan bare legge eget bilde. Ja, bare legge den her opp heller. Oi, litt stikk mot VAR. For jeg vet ikke om du, kan du uttale den VAR egentlig? Ja, hvorfor ikke? Ja, du kan det, ja. Ja, jeg, som Arsenal-supporter, jeg var på hytta i helga. Og fy faen, jeg pleier ikke å bli forbannet. Jeg pleier å egentlig være en ganske sånn besinnet fotballsupporter. Men da måtte jeg reise meg opp og ta runder rundt i stua, liksom. Jeg var så fly forbanna at den går innom tre ulike situasjoner, og man kan diskutere på alle at liksom sånn, er teknologien helt i stedet? Jeg kan være med på at det ikke er offside. Jeg kan også til nøds være med på at ballen ikke er over linja.
Men det der er klink frispark, altså. Det er to strake armer. Jeg har ikke sett, jeg har sett stillbilder på Twitter, faktisk. Og hadde det skjedd ut på banen, så er det jo frispark. Ja, så jeg er litt glad for at forsvarsspillerne ikke får frispark. Ja, på sånt. Da skulle spissen ha frispark hver 5 meter. Ja. Da er det jo favør angripende lag. Ja, eller de slipper, da slipper forsvarsspilleren under med så mye. Ja, det er sånn. Hvis du ser rett, kun på stillbildet, så ser det ut som straffe. Ja. Nei, frispark. Mm. Og så er jeg enig i at du kan bruke liksom var og teknologien til ting som er svart-hvitt. Mm. Ja, nei, liksom. Mm. Er ballen inne, er det offside? Ja, sånn som... Og så bare latt dommeren dømme resten. Ja. Sånn, hvis man tenker tilbake igjen på tidligere situasjoner, der jeg tenker sånn, ja, her kunne vi hatt var. Så tenker jeg Frank Lampard mot Tyskland, VM 2010. Ja. Hand of God, Maradona. Litt sånn sånne ting. For de er klink. Det skal ikke skje. Men på sånn småtteri, det tar bort sjelen. Og jeg klarer ikke juble i det hele tatt før. Nei, det er litt sånn, før klarer, ting er avgjort. Ja, klarer jeg å juble når det blir avgjort en gang. Da er jo liksom alt litt dempet. Og det blir sånn, yeah, yes. Ja, men ja, da dreper jo øyeblikken av det. Og det er jo da du husker ikke kampen, men du husker øyeblikken av det. Mm. En gang Arsenal skåret på overtid, eller... Ja. Det er de små øyeblikkene du husker, men de blir liksom drept av... Skjermen er litt gone på grunn av det, egentlig. Det tar jo så lang tid også. Det var jo den ene kampen for Odd i år, 8-9 minutter eller noe, som Varbussen jobbet på. Mot oss. Det var det for meg, stemmer det. Mm. Ble du lei? La det litt nedpå, tok seg en lur. Og så da var det bare 7 minutter ekstra oppvarming på stadion, og så er det, helvete, kom i gang. Stemmer det. Ja. Nei, så jeg er liksom enig da, at da, du kan nesten ikke si at det blir mer rettferdig heller. Nei. Det blir jo da sånn, jevnt over, men... Det blir diskusjon på det uansett. Ja, det er da liksom ene dommeren i varbussen. Mhm. Mener deg straffe, og en annen mener ikke da. Og så bare se på det her også. Det her er jo litt for oss som ser på oss, men også dere som spiller. Nå har vi 2 kamper på skjermen her. Arsenal på den ene, United på den andre. Kampene startet samtidig. Denne kampen, Arsenal, er 16 minutter inn i sin omgang. United er ikke i gang engang. 10. Eller skulle du overdrive for å få fram poenget nå? Jeg bomma litt. Det er lenge siden jeg gikk på skolen. Nei, jeg ble litt sånn... Nei, jeg gikk jo på TAF i en måned videregående. Det er skole der du kunne få fagbrev og studiekompetanse i løpet av 4 år. Kjente at den matta, den ble for mye for meg. Så jeg gikk... Det ble ikke. Ja, det ble et nå. Hva var det da du startet med... Streaming? Ja, det var da jeg valgte, ok, nå går vi all in for det greiene her i stedet for. Så blir det ikke noe ingeniør av meg. Det tror jeg var fornuftig, eller broren min tar seg av det. Ganske rått gjort, ja. Faktisk. Nei, takk. Det... Bare, nei. Jeg kjente at det... Vi prøver. Ja, den som intet våger, intet vinner. Ja. Det er litt med det. Da startet som ofte, altså med det, å prøve. Var på en treningslær i Tyrkia. Og da spilte med, det var liksom junior elite, og så ble det da et skolelag. Liksom med folk som spilte i Hercules og junior rekrutt. Så jeg og Martin gjorde det. Og så gjorde jeg det bra der. Og så fikk jeg trene med junior elite. Og så... I mai... Så drakk jeg for første gang. I 2008. Oi! Og så... Da var jeg hjemme i bygde da. Og så ble jeg med på fest i Skien. Etter jeg kom tilbake der. Hvor bar det henne i Skien? Var det ut på byen liksom, eller var det... Nei, jeg reknet med det var Harnes. Ja. Det var stort sett da det var fest. Fevang? Nei, det var jo... Hestjentene hadde jo eget hus. Ja. Eller de som drev med hest. Så det var liksom, da var det jo ingen som passet på, liksom. Nei. Liksom ofte fester i helgene da. Så ble jeg med der, og så... Da hadde du plutselig noe å prate om på mandagen, og så liksom... Fikk du sosiale litt opp på våre? Ja, da ble det liksom mye enklere å... Og sosialisere seg, du følte deg liksom mer komfortabel. Mm.
Og da var det jo mye enklere å få ut ting på banen også. Ja, men jeg ser den altså. For først så må du jo flytte, tørre å satse på det du har gått litt inn for, og så må du finne plassen din, og det er jo ikke lett i ny by med en som du kjenner fra før, liksom. Nei, og ikke når du er 15 og et halvt år. Nei, det er akkurat det. Så, men du lærer jo veldig mye av det da. Så da titulerer jeg denne episoden her, alkoholen hjalp Torgeir som fotballspiller. Ja, men jeg vet, jeg tror jeg har sagt det før, liksom, hvis jeg ikke hadde begynt å drikke, så tror jeg nesten ikke ja, men det, jeg skjønner det. Hadde endt opp med å slå igjennom det til slutt. Nei, stemmer. Ja, men det, det sosiale har jo jævlig mye å si. Det har jo det. Ja, ja. Og det var jo ikke snakk om hver helg, men det var sånn, du var med liksom klassekammerater da. Mm. Og ja, så ble det kjekkere å gå på skolen. Mm. Og så begynte vi å henge med de utenfor, utenfor skolen. Så var jeg kjekkere på trening, og så liksom, etter da, så liksom falt ting på plass da. Ja. Ja, nei, jeg... Så gikk da egentlig bare en vei etter da. Jeg backer det så intenst, ja. Det er det jeg savner mest. Det er, ikke, det er liksom ikke et bra innsalg, eller... Men sånn var det nå. Nei, men da, different times da, det er jo litt sånn... Da får ikke jeg gjort så mye med. Fordi jeg kjenner jo på at jeg savner veldig garderobekulturen. Og liksom det sosiale ved fotballen. Takk, takk, takk. Jeg vil da du skal si når du får kaffe. Er det ikke? Tre takk. Ja, det, takk, takk, takk. Du har kaffeetiketten på plass, du. Ja, takk, takk. Ja, takk, takk, takk. Og så er du typen som sier hei når du legger på mobiltelefonen nå, eller? Ja, ikke alltid, men. Nei, tilpasser deg litt etter hvem som er samtaleobjektet. Ja. Ja. Ja, det kan gå til, ja. Jeg ser for meg liksom at den optimale liksom kaffeleveringen, mm-hmm. På kopp nummer to. Mm-hmm. Altså du har liksom tefat også. Ja. Og så du bare, du klirrer bare. Ja. Og så kjenner du å fylle på. Det virker veldig... Du kan jo nesten gjøre det til... Eller hvordan er du der på garderoben og sånt? Er det noen som fyller opp kaffe for deg og sånt? Er du der? Nei, på heimakampen. Kjører med Oldrup da. Når du bor i nærheten. Og så kommer jeg inn i garderoben. Og da henter han kaffe til seg selv og meg. Ok. Da er jeg fast. Fordi det er hierarkiet? Du er Nei, det er bare blitt av greia. Ah, ok. Og så... Kompenserer du på noe annet? På ingen måte. Knyter du skoene til andre på en låt? Nei. Først så kjører han meg, lar han meg sitte på, og så henter han kaffe. Det er en god deal for det, Torgeir. Veldig skjev fordeling, ja. Men... jeg synes du burde opprettholde det her. Det er ikke noe jeg har tatt tak i, enda i hvert fall. Det er fint det. Det er god ordning. Ja, for det er jo det Oldrup er hvordan gutt nå, av tidligere Odd-spillere. Lekevenn var der en stund. Men var Lekevenn der mens du kom tilbake igjen da? Nei. Nei. Rossbakk var på lån. Ja, Rossbakk, jeg stemmer. I fjor, og så Sjala var der. Ja. Tidligere. Fordi Fagmo var jo den som hentet både deg og Oldrup. Ja. Ja. Og det er vel treneren du har vært under lengst? Ja. Ja. Litt så... sånn farsrolle også, eller? Han har jo vært veldig viktig. Ja. Altså, jeg hadde jo ikke hatt noen karriere uten han. Oi, såpass? Nei, det var han som tok meg opp og ga meg sjansen og tørde å selge Kovac i 2010 for at jeg skulle spille det. Ja. Så jeg sånn... Jeg hadde nok ikke vært... vært noe uten han. Mm. Så det har jo vært veldig... Det har liksom vært trygt. Altså, vi er jo uenige om ting og kan bli sure og krangle litt og sånt, men det... Sir Alex Beckham-variant. Nei, ikke så galt. Nei. Men det er liksom, jeg kan krangle og så lere med dagen etter, liksom. Ja, deilig forhold da. Jeg hadde en samtale med pappa og mamma om det. At der er boys litt enkle. Veldig mye enklere. Ja, vi kan bare hyle til hverandre en dag, være blodenige, og så går det greit dagen etterpå. Ja, det er veldig fint. Men da har vi gått gjennom din reise fra ungdommen over til Brann, og så, nei, til Odd, og så kjapt tur innom Nederland, Brann på lån, Vålerenga. Så Rosenborg etter sinnssyk sesong, en sesong jeg holder nært og kjært, for faen for en stjerne du var, jeg elsket hvert sekund av det, og så var det den Rosenborg-overgangen, og jeg vet ikke hvor mye dybden du kan gå på det, men i korte trekk, hva skjedde der? For det var jo pandemi som rørte deg til mye å se for meg.
Ja, det var nok ikke et optimalt år Nei. Å ha en sånn sesong på. Nei, men, for da var du keen på å dra til utlandet. Ja, jeg kunne tenkt meg USA eller Japan. Oi! Det var liksom, hvis jeg hadde fått noe da, så tror jeg jeg hadde reist. Ble det noe aktive, eller var Odd aktive på å selge deg inn til klubber i USA da, holdt jeg på å si? Fordi du ytret et ønske på det? Nei, de ville vel kanskje ha meg vekk i januar for å få penger for meg. Men jeg tror ikke de var så aktive, nei. Nei. De hadde kanskje et håp om å forlenge også da. Ja. Jeg pratet jo en stund med deg også, men da kom ikke noe vei da. Nei, stemmer. Og da kom Rosenborg på banen, du ble signert og også kjøpt ut av det resterende du hadde på kontrakten. Og så var det var jo en god periode, tre måneder. Ja. Ja. Det var over halvparten på hotell. Oi. Jeg kjøpte leilighet og skulle pusse opp litt. Oppe i Trondheim, så du var innstillt på å være der en god stund? Ja, ja. Ja. Det var jo planen. Det var liksom sånn, ok, men da kjøper jeg leilighet og liksom alt skal være i orden da. Og så var det jo Horneland som hentet meg, så fikk han sparken før jeg kom opp. Og så kom jo også Hareide inn, og han ville ha en annen spisstype da. Og da ble du pushet på kant og eventuelt benk? Ja, litt kant, mest benk. Ja. Og så sa jeg bare at jeg ikke er interessert i å kaste bort tid her. Ja, for da var du 29? Ja, noe sånt. Jeg var kanskje 28. Ja. Så jeg har snakket med agenten min, og han pratet med Mikke, og liksom at det var ikke interessant i det heller. Nei. Og så ja, var det Ankara Gucci da, som var alternativet. Så jeg hadde liksom akkurat fått på plass litt ting i leiligheten, og så var det sånn, fikk telefonen en kveld som sånn, ja, du kan reise liksom i øvrig morgen eller i morgen. Det verste som kunne skje var at jeg reiste ned der, var der 6 måneder eller 1 år, reiste hjem igjen til Norge. Ja, godt poeng. Så jeg sa, ok, da vi prøver. Og så var det jo, altså du bøtta jo inn for en klubb som til slutt endte opp med å rykke ned, og så fant du den nye igjen i toppdivisjonen igjen. Ja. Ja. Vi startet over at vi hadde vel 3 trenere først. For du har vært under mye 6. trenere og mye kaos opp gjennom i karrieren, ja, Elias. Ja, det var 3 trenere først i 6 månedene. Og så han fikk vi litt orden på ting med hans siste da. Ja. Og da hadde vi jo en veldig god rekke, og vi lå på trygg plass, og liksom ting så bra ut da. Spilte, skåret mål. Og så skadet meg i derby mot Gençler Birliği. Imponerende uttale på tyrkiske klubber, forresten. Jeg er ikke sikker at han er helt gikk for, ja. er du usikker? Jeg skal være sikker. Jeg har ikke peiling. Og så etter da så vant vi ikke en kamp. Det var 7 kamper igjen. 2 vi har gjort. 5 tap eller noe sånt. Ja. Ned. Og så fucka da, jeg tok et muskelfeste opp i lysken. En skade som du hadde kjent på tidligere også, eller? Nei, det var bare dan. Og så kom jeg jo tilbake da, men jeg hadde liksom fått sånn beinvekst i lysken. Men de sa da liksom, det går fint. Og så forhandlet jeg jo med Gaziantep'et da, som hadde den klubben jeg gikk til. Og så endte jeg jo med å gå der, og så ble jeg jo aldri bra igjen da. Så da nekta jo de meg å operere da, som jeg liksom måtte for å bli 100%. De skulle ha, det var vel 4 millioner for å la meg operere. Av deg? Ja. Hæ? Ja, måtte du betale 4 millioner for å bli operert? Ja, de ville ha det da. Og det var din arbeidsgiver? Ja, for de mente jeg visste da. Ok, så du signerer, og de mener at du vel viten om at du har en skade, påfører de kostnaden ved å operere deg? Ja, nei, ikke bare operasjonen, men at de skal ha tilbake liksom penger de har brukt. Jesus! Så, og da sa jeg jo at det er jo ikke aktuelt. Nei. Så da trente jeg jo på 80% og liksom litt inn opp her og der, men
du får jo liksom ikke, du får ikke gjort noe da, når det er 80%. Men en operasjon til 4 millioner? Nei, nei, altså, de hadde betalt 4 millioner for meg. Ja. Så da ville de sikkert ha pengene tilbake. Å, fy, det er shady, altså, hvis du nevner at Twente-greiene var shady, det er jo i hvert fall shady. Ja, ja, men det er jo Tyrkia, da. Ja. Og så... Wow. Men endte du opp med å få lønninger der, eller? Ja, da har du jo FIFA, da, så hvis du ikke blir betalt på 2 måneder, så ja, sender du brev til FIFA. Så har klubben 14 dager på å betale deg. Og det ble gjort? Ja, jeg sendte jo brev med en gang jeg hadde mulighet. Ja. Så, og da fikk jeg, det var vel i desember. Men da var det jo, til slutt så ble det bare sånn at jeg jogget 3x12 minutter rundt banen alene, og så var jeg ferdig. Fan, du, ja, men du også, er jo Beckham. Det er akkurat også, sånn som han gjorde i Real Madrid. Ja, og så måtte jeg inn på ettermiddagen og ha styrkeøkt med fysiske treneren til B-laget, eller juniorlaget. Ja. Og så var det en yngre dame som var fysio, da. Mm. Så hun måtte jo gjøre den dritten. Så, for at vi må ha legepersonell til stede, da. Mm. For ellers så kan jeg liksom sende brev og klage på det, da. Ok. Så... ble jo gjerne der i stund. Og så... endte det med at jeg ga ifrå meg 2 lønninger. Ok. For å operere. Og så opererte jeg i Norge, hadde opptrening i Vålerenga. Og så tilbake på preseason i fjor da. Og det er noe du egentlig ikke behøvde å gjøre sånn kontraktsmessig? Å gi opp de to lønningene liksom? Nei, men da hadde jeg ikke fått operert. Nei. Så var jeg sånn, jeg kan jo ikke sitte der og sture det. Ja. Så det ble jo en dyr operasjon da, til slutt likevel. Mm. Men selvfølgelig langt ifra der de ville. Og så var jeg nede på preseason. Og så kjenner jeg bare at sånn, jeg kan ikke spille her. Mm. Ble, ja, jeg tenkte liksom på det de hadde gjort, og så skal jeg liksom ut og springe for deg på banen. Og så ga jeg liksom bare beskjed at nei. Mentalt så går det ikke å spille her da. Nei. Og så fikk vi Vålerenga på banen. Mm. Og så fikk jeg sluttpakke og sånt der nede da. Så reiste jeg. Det er jo et eventyr, men et eventyr som ja, det er ikke så lystbetont. Det startet veldig bra, og så gikk det fort litt nedover. Ja, men begge to basert i Ankara, eller? Nei, Ankara, Gucci i Ankara, og så Gaziantep i Gaziantep. Ok. Det er jo sånn 12 mil til Aleppo. Jeg skal late som at jeg skjønner distansen her. Yep. Nei, det blir som mot Georgia og Syria. Ja, ok. Stemmer. Så, men hvordan var, hvis du sammenlignet liksom de ulike landene du har spilt i, da har du spilt i Nederland, Norge og i Tyrkia. Hvordan er liksom de ulike atmosfærene på stadionene i de ulike landene? Fordi du spilte jo fort mot Galatasaray og sånt. Ja, ja. Besiktas, Feyenoord. Ja. Jeg husker jeg synes Feyenoord var ekstremt da vi var der. Mm. Og Amsterdam selvfølgelig. Og så er det jo de store Besiktas, Galatasaray, Fenerbahce. Men det var jo covid også da, så da... Ja, det demper jo litt. Det var ikke så mange kampene med liksom fulle tribuner da. Nei. Så var det sånn... Og der er du snitt for en syk opplevelse, ass. Ja, litt sånn... Dårlig timing på dagen ja, på grunn av covid, men folk er jo syke i hovedet. Ja. Så da... Ja, du ser det jo bare på, for eksempel Sørloth. Jeg skal prøve meg på uttalere. Trabzonspor. Ja. Ja. I hvert fall det da. Du ser jo, med en gang han er i en annen klubb, tyrkerne er i kommentarfeltet. Kom tilbake, ja. Kom tilbake. Tyrkerne må være de mest aktive fotballfansa på sosiale plattformer. Klik. Ja, de er ekstreme, ja. Hvis de bestemmer seg liksom. Og så er det ikke sånn 3 stykk. Da er det 1000. Ja. Og var det ikke Sølo som måtte skru av kommentarfeltet sitt eller noe? Jo, da... Jeg skjønner. Ja. For å si det sånn. Hvordan er det med din del der? Som du nevnte jo at du var nysgjerrig på børs og sånt. Er du nysgjerrig på å gå inn på Twitter og sjekke status nå liksom? Nei, det er ikke mye. Men det er... Men det er fortsatt tyrkere som liksom liker bilder og ja, det er det, ja. Tagger meg i videoer. Ja. Så det er sånn... Ja, ikke Gaziantep selvfølgelig. Mm. Null mål på ja.
x antall kamper. Fuck de da. Men i Ankara, hvor da... Jeg vet ikke, da var det jo ikke supporter på tribunen. Mm. Men jeg følte liksom at supporterne var med meg likevel da. Ja. Så de tagget meg i video og styrer på enda. Ja, men det er hyggelig da. Det er, ja, ja. Ja, det er sånn... Jeg kunne tenkt meg å reise ned på kamp der. Ja, stemmer. Kjøre en Ole Sæter og dra på seg bananene og komme seg opp blant ultra, ja, eller? Ja, da vet jeg ikke om jeg hadde tørt. Nei. Men, det hadde vært veldig moro å liksom sett ja. Full tribune da, for da fikk jeg aldri oppleve. Ja. Oi, sann! For en plot twist! Den hadde jeg ikke sett komme. Høyland hat-trick, eller? Ja, det skal du ikke se bort ifra. Liten Wayne Rooney regen. Nei, det er Bruno. Kan vi ikke ta og flette det straffesparkmarket utenfor 16 da? Det har vært hyggelig. Se på fansen bak dere. Ja, men tingen er at de slipper inn rett etterpå igjen. Det er bra satt da, det skal nå. Åh, Garnacho, nydelig dratetrinn, eller? Du bidrar jo mål imot da, ja. Når du feirer sånn der. Byr opp til dans, det skal han ha for. Klarer jeg å grave frem noen reaksjoner fra garderoben rundt banneren på bakka? Nei, det har vi egentlig ikke pratet om. Nei. Men han lo av deg selv da. Ja, det ble liksom ikke dratt opp som et tema en gang. Det var bare sånn, ja, det skjedde, vi går videre. Trening i morgen liksom. Ja, etter kampen. Ja. Nei, det ble ikke tatt opp da. Yes. Han pratet kort om det vel dagen etter. Ja, for da han tok det som en champ i media. Bare sånn, ja, ok, jeg skjønner at de tenker det. Ja. Livet går videre liksom. Han dreper deg da. Ja. Det er jo det beste forsvaret til egentlig alt. Det er bare godta det, gå videre. Ja, ferdig. Ikke noen reaksjoner. Men da fikk jeg jo, på Twitter så gikk det jo viralt. Ja, det gikk jo helt i utlandet, og ja, det var mange reposts på i hvert fall en post jeg så. Så blir det spennende å se hva du finner på, for du er jo på utløpende kontrakt nå, og så er det jo vanskelig for deg å snakke om det, men det er som du sier, kroppen er fin og god. Da ja, jeg har jo et år til i Vålerenga da, ja. Kontrakten, ja. Men jeg sa jo tidlig til, liksom sagt tidlig at det passe og hadde vært fint da, ja. Og avsluttet jobb, ja. Liksom når det startet der. Det hadde vært helt nydelig, jeg ser det for meg. Du ser Frode Jonsen nå, kommer tilbake til Odd, helt på tappen av karrieren, da var han jo oppe i 40 år da. Presterte ja, som barn igjen. Da han var på landslaget som 39 år, ja. Og så avsluttet han vel som 40 eller 40 år. Ja, det er akkurat det. 41 år. Og han bøtta jo, han hadde vel 10 pluss mål alle de siste sesongene hans. Ja, toppscorer i 15. Ja. Han var jo helt maskin. Så, og han hadde, ja, kroppen er jo spesiell da. Ja. Null gram fett. Ja, det er faktisk helt sykt. Og han var ikke nøye på det. Men han har vel ganske lik høyde som deg også? Han er vel 1,84? Nei, jeg tror nok han er et par, kanskje nærmere 1,90. Er det? Han må ha vært, jeg tror jeg er en sånn 1,86 ja. Et eller annet. Ja, du står først som 1,85 på Wikipedia. True or false? Ja, falsk. Oi, det er det? Ja, jeg er 86. Åh, ok, greit. Da trodde jeg du skulle jekke deg lenger ned, jeg trodde. Nei. 1,86, ja, ok, greit. Nei. Man må alltid legge på en ekstra. Ja, det er mange som blir overrasket liksom, så, hvor høy jeg faktisk er. Ja. Folk har sett meg på TV, da ser jeg tydeligvis ikke så lang ut. Men det er fordi du står oppi to midstoppere som regel snitter som på. Som er der, ja. Ja, ja. Men ja, vi nevner jo gode sesonger. På Frode Jonsen, men også god sesong på deg. Jeg synes det er sjokkerende at du ikke fikk en liten melding fra landslaget. Er det noe som du også kanskje så for deg kunne skje? I 19, eller ja. Nødlandslaget, eller? Ja, nei, ja, begge deler egentlig. Du ser jo Bård Finne, god sesong, kalt opp på landslaget nå. Jeg vet ikke hvem som var i 19, eller? Jeg tipper enten. Ja, det må vel ha vært Høgmo eller vår svenske venn. Ja, kanskje Lagerbæk. Jeg mener jeg hørte at Høgmo i hvert fall følte med når jeg var i Tvente i starten. Ja, ok. Og så i 19 har jeg ikke peiling. Nei. Jeg rekner med de har følt med da, men de har vel hatt Sørlott og... King? King. Oi, kanskje? Ja, det var fort det. Men var det, du liksom tenker ikke så mye over det, eller? Nei, med nødlandslaget, ja. For da var det jo sånn de kunne ikke ta ut spillere i Norge, tror jeg. Ja. Og da var du i Tyrkia? Ja, jeg vet ikke hvordan de karantenereglene var da, om det var mulig det hele.
Men da tenkte jeg sånn, hvis det skal skje, så er det noe, liksom. Det hadde vært helt sjukt, da. Det, ja. Ja. Men, nei, det, selvfølgelig hadde vært Tannica 6. Ja. Men det er sånn, nå er det jo. Du er så Hakuna Matata på alt. Det er ja. Sånn, bare en landslags appearance hadde vært helt suverent i min bok. Nydelig, da. Ja. Det er... Hun nevner en tidligere rådspiller, altså en landskamp. Som har en landskamp? Ja. Steffen Hagen. Han har bare en? Han har ikke mange. Fredrik Sem. Jeg tenkte på Niklas Gunnarsson. Har han vært på landsen? Ja, jeg tror han var på... Det er sikkert sånn der... Det er sånne turneringer jeg har etter nyttår. Åh, sant? Ja. Ja, for det... Nei, det er faktisk ganske mange da. Sem har, Fevang har, Rud har. Nei, mer enn en da. Så. Ja. Grøgaard. Men det var, men Niklas var vel under Høgli-æren, var det ikke det? Han hadde jo okkupert ja, den høyre bekkplassen. Jeg tipper i 2014, etter sesongen i Vålerenga. Ja, da ja, holdt Høgli det gode hans da. Høgli, faen, nå ønlokket du et gammelt minne. Jeg hadde helt glemt om Høgli. Tom Høgli? Ja. Kaffe, veldig glad i kaffe. Ja, han er det. Veldig glad i kaffe. Ja, har du alliert deg med Høgli for en kaffeprat? Vi hentet en fra Kjøben ja. Til Tvente, en danske. Mm. Og han, da sa han, snakket han om Tom Høgli, da får han merke at jeg var glad i kaffe. Så sa han, Tom Høgli, kaffe. Så jeg vet, Tom Høgli er bra mann. Ja, alle som liker kaffe. Ja. Fuck med de. Ja. Er det flere profiler som er veldig glad i kaffe? Remi Johansen. Oi, ok. Veldig, veldig kaffemann. Ja. Ifra tid i brand. Hore. Oi, oi, oi! Nå blir det kaos. Å fy faen for en kamp. Jeg må sjekke status i den gruppa her. As it stands. Nå har du spilt for Brand, Rosenborg og Vålerenga. Jeg omformulerer spørsmålet sånn at du er i stand til å svare på det. Hvilken by er din favoritt av de tre? Da har vi Skien, Oslo og Bergen. Nei, jeg har trivst... Jeg har jo egentlig trivst godt, eller vanskelig å si Trondheim da. Når vi bodde på hotell halvparten av... Ja, levde livets glade dager da. Ja, det var minst hotellrom. Ja. Men... På den, det hotellet som er i Lerkendal, eller? Ja. Ja. Så... men jeg trivst bedre i Skien og Oslo enn i Bergen. Ja. Men det er liksom, nå har jeg jo litt flest kompiser i Oslo. Mm. Så det, jeg trivs jo veldig godt med det. Og det var en av grunnene til at jeg reiste hjem og var jo for å ha et sosialt liv. Ja, men den ser jeg. For det kan jo fort bli ensomt. Jeg vet ikke om det var noe andre nordmenn i Tyrkia når du var der, Gudbrandsen. Ja, det var i litt forskjellig Linnes og Omar og ja. Slatko var der. Men... Sånn som i Gaziantep, så er det jo milevis. Ja, det er riktig. Til de andre, da. Men, som jeg sa, du blir avhengig av å være alene, da. Ja, ja. Jeg hadde ingen problemer med det. Men hadde du... Jeg visste hva jeg gikk til, ja. Sånn. Men hadde du kjæreste der nede, da, eller? Nei. Nei. Det hadde jeg ikke. Ja, da blir du ekstra stille. Ja, ja. Ja. Da, mange timer... Endte faktisk opp med å bruke et par veker på å pusle et sånt puslespill på nett, på 1000 beta. Du puslet på nett da? Ja, men på dataen liksom. Ja. Da jeg ble utfordret av systeren min, så var jeg sånn, fant jeg en sida på nettet, og så det største de har der skal jeg ha. Så jeg sa, helvete. Men jeg fullførte det. Det er tidsfordriv. Men jeg fullførte. Ja, sterkt. 1000 brikker, du skal ikke kjimse av det. Starter det. Åh! Det hadde vært alt for sykt. Men, nei, og i Skien første perioden var jo var alle kompisene fra toppidrett, og jeg kompis ved veldig mange av de fortsatte. Ja. Så det er så vanskelig å... Jeg hadde så kost meg på forskjellige måter da. Ja, og det var jo en del av barndommen også, så det er kanskje litt vanskelig ja. Å samle seg inn i konkret. Og sånn som i 19 år så var det jo en veldig bra gjeng i Skien. Ja. Det trivs det jo veldig godt. Der også. Ja, jeg ser den også. Så det er vanskelig å gi en... En rating. Nå må det jo bli Tannica 6 på begge to, da. Det er fint, det. Ja. Kjøen! Veldig politisk korrekt svar. Ja, ja, ja.
Det er sånn det skal være. Så vi har jo fått masse spørsmål fra folk også. Vi har vært innom noen, det er mye om kaffe, noen kampritualer og sånt. For eksempel så har jeg fått et spørsmål. Jeg vet ikke om det her er en du kjenner fra videregående eller noe. Men han sier, hvordan kan det ha seg at han møtte i joggebukse hver dag på videregående? Og lever du fortsatt etter komfortprinsippet? Ja, det er jo ganske korrekt da der. Her må det jo være en som gikk på videregående med deg eller noe. For jeg kunne ikke tyde noe utenfor å bruke noe. Det var noe masse bokstaver og tall og 20. Så enten så har du en secret fan, eller så er det noen nære og kjære som gjemmer seg bak. Så det er tyst da? Ja. Nei, jeg prøvde vel, jeg gikk ikke i jeans før første gangen jeg brukte jeans. Da var jeg og ristet flagget på Skagerrak før kvalikkampen mot Bodø/Glimt. Og da var du hvor gammel? Må jeg ha vært 16, kanskje? Var det første gang du brukte jeans noensinne? Ja, jeg var ikke glad i jeans. Det er sykt! Gikk du bare i joggebukset fra til du var 16? Ja. Og ja, du går jo ikke i jeans nå heller? Nei, jeg har sånn 2 eller 3 jeans nå. Ja. Men, så det er ikke kun joggebukset. Nei. Men jeg foretrekker andre bukser. Ja, men de er jo stilrene. Altså, det der er jo ikke... Ja, jeg har jo skjønt at... Jeg kan liksom ikke gå med grå joggebukser og nei. Sånt hele tiden. Så lever etter komfortprinsippet fortsatt, men litt mer stilig komfort? Ja, litt mer stilbevisst, ja. Kan du si. Men jeg kan gå i jeans nå. Det er ikke noe stress da. Åh, det er noe! Åh, fy faen! Den kampen her er helt tullete. 7 mål. Å, herregud. Det er ikke sånn særlig tenning han Jon Børrestad heller. Nei. Når sånt skjer. Det koker i parken! Oh. Men det er også en ting med mediebildet i Norge og sånt. Kan det bli mye? Føler du at de kommer litt for nærme? Jeg føler liksom at det er journalister og sånt tett oppe i sporten i Norge. Rett ut på banen med en gang det er Blåstad og... Ja, du tenker jo ikke på det når du vinner. Nei. Altså når du taper så har du jo ikke lyst til å prate med folk. Nei. Men jeg skjønner jo hvorfor de gjør det. Mm. Ja, det sånn, jager jo reaksjonene. Det er jo folk som sitter hjemme vil jo se. De vil jo være så tett som mulig på oppturer og nedturer. Ja. Så det er sånn med den ære-være-serien også. Folk vil jo liksom ikke se da flater det. Nei. De vil jo se liksom når det er dritt, eller når det er bra det. Mm. Så det er jo... Så det du sier, de grunnen til at Vålerenga har underpresert i år, det er kun for at ære været skal være en god serie i år. Dag Eilev sa vel første episoden at det var nedryks TV. Faktisk. Så han gjorde det, ja. Han fleipet med det, ja. Så... Jesus, man skal ikke banne i kjerka si. Da smelter det fort. Helt sykt. Men, nå har jo du sittet her i en halv evighet. Jeg skal ikke holde på deg lenge, Torgeir. Men vi har jo en tradisjon her. Og det er å avslutte med en aldri så liten whoop. Jalla setup. Dette er en brandfakkel. Ja. En fotballbrandfakkel. Om du har en på lager, server den her og knu. Jeg har en jeg har lyst til å si, men da tør jeg ikke. Jo! Nei. Ok, men jeg kan si det etter... Men si det uten... Eller, jeg tar ikke med den da. Nei, eller, da går ikke å si. Ok. Men... Det går ikke å si? Nei. Nei, kom an da! Nei. Da er jeg... Hvis man piper, går det noe pipe ut? Nei, men da er det ikke vits. Hva? Min brannfakkel er at Kai Havertz er en god spiss. Men klarer du å stå i den? Fordi han har vært helt vaksinert for å ha mål. Helt. Ja. Men da kommer I mange andre faser av spillet. Veldig bra. Så som spiss så er Kai Havertz brukbar i dine øyne. Mer enn brukbar kanskje. Ja. Det er helt vildt. Hvis han hadde skåret mål, ja. Så hadde folk sett de andre tingene også, tror jeg.
Ja. Liksom sånn i link-up-spillet. Jeg føler han liksom har spiller folk rundt seg bra da. Ja, jeg, altså nå har jeg, man relasjonelt veldig bra. Man har konsumert mye Kai Havertz i det siste. Han bekler ikke den rollen han er nå i hvert fall. En sånn uviss rolle som indre løper. Nei. Ja. Han er mer spiss. Han startet som spiss i sesongen nå. Men du er spiss, og du har bevist at du kan score mål, og du ser hvem som må score. Så jeg legger meg paddeflat. Jeg synes det er en fin brandfakkel. Ja. Ja, jeg liker så, den. Så gjør det jo litt håp for laget ditt, ja. Ja, absolutt. Det har vært synd om 60-70 mil skulle gå til spillet. Så takk, den verdsetter jeg. Da kunne det være Anthony da, så da kunne det bare være. Han må bare slutte å snurre rundt tre ganger før han begynner å angripe. han irriterer meg. Ja, det skjønner jeg. Og han slår kona si, og det er ikke bra. Da visste jeg ikke noen enda verre. Boom! Ferdig. Der har vi. Mm. Og med det så tar vi kvelden herfra. Det her var jo en trist aften for ditt United-hjerte. Både og. Jeg har kost meg veldig. Det har jeg også. Så takk for laget. Ta og kom deg veldig hjem. Få deg 8 timer minimum søvn. Og så gjør jeg fit for fight for innspurten på sesongen. Jeg heier på at Vålerenga holder seg. Jeg gjør det. Ja, da fikser jeg. Det er bra, det er godt å gjøre. Så får dere følge denne mannen som egentlig ikke er så glad i sosiale medier på sosiale medier da. Bare gjør det. Ja, det er veldig lite spennende. Men bare gjør det. Så ses vi til neste episode. Hold raken, lag det rent. Adjø. Jeg så faktisk det var nok sånne ung gutter og sånt som begynte å følge. Ja, det som begynte å følge. Ja, det er jo hyggelig da.